Velkommen skal dere være til Rikstoto direkte og gratulerer så mye med dagen. Vi skal ha noen 17. mai bonger også. Espen har tipsene klare og sløyfen er på. Sløyfen er på og tipsene er klare. Så får vi se hvordan det går med tipsa. 12 grader har vi i Leangen og en V65-runde som starter klokken 15.30. Du har funnet et holdepunkt til oss i innledningen, Espen. Ja, vi river av plasteret med en gang her. Det tror nummer 7 Kleppefanden i V65-1 har en veldig god sjanse til å ta seg av dette løpet. Altså for... Den møter overkommelig motstand. Det er jo nummer 6 Pavefax, vi vet har høy kapasitet, men der ligger galoppen veldig på lur, og i løpet sist så gikk Kleppefanden bra, blir toer bak en meget god for dagen Valle-Mattis, og trava 29 da, Kleppefanden. Det er ikke så for mange hester i feltet, han kan egentlig vinne på flere måter her, jeg tror han kan kjøre seg til tet, han kan på en måte ta dem på speed, jeg tror Tengs tar og vinner med Kleppefanden i V65-1. Som en 67%. Vi går til V65-4 og nummer 2 Haffelbris, nå med ett løp i kroppen. Hvordan vurderer du sjansen her? Jo, her er det jo snakk om sprint, og vi ser jo det nå at det er ikke så lett å hente noe på disse raske banene, og Haffelbris gjorde det egentlig bra etter pause sist. Den var så vidt den ikke vant også, men den kom litt for sent der. Det ble et oppgjør mellom Solus og Dalen. Oria leder. Solus kommer utvendig med Haffelbris, og det er veldig nære at Solus tar det også. Man kommer aldri helt forbi Oria. Det er gode hester som står på 20-meteren her. Det er ikke noe tvil om. Du har Ramstad Christian, du har Spang Ole, du har Ilejerven, hestene 5, 12 og 7. Men å hente 20 meter, vi ser det hele tiden, det er ikke lett. Og som 9% så synes jeg Haffelbris da er et veldig interessant objekt. Det var bra sist som vi så Haffelbris og nå med ett løp i kroppen. Et nytt objekt finner vi i V65-finalen, 7 RMG Lady in Red, som fikk en tøff tur sist. Det kan vi si, den avslutta jo også veldig bra nest sist, hvor hesten fløy fort til kassa da, og så ble det, ja, det ble egentlig ordentlig kjøring mellom Blekkan og Dalen. Dalen hadde teten, og Blekkan ville til tet. Han fikk ikke teten, man klarer å slå Dalen, men det kommer jo da en hest bak der, Magic Tile, som har den største farten og sklir forbi den siste biten. Jeg synes at RMG Lady in Red virkelig fortjener en seier nå. Det har egentlig gått noen gode løp uten å få vinne. Du har også nummer 10, Juliana Rags her, 8 FX Fragola, også en bra hest, men jeg synes at 7 RMG Lady in Red, jeg setter i hvert fall den først da. Ja, så er det to Ira B.R. som er favorittse. Det er det. Vi kan jo titte på oversikten til slutt. Kleppefanden et holdepunkt i innledningen som en 67%, så hopper vi på Haffelbris da i V65-4 som en 8,7%, og så har vi RMG Lady in Red i finalen. Ja, så ser jeg noe annet her da, for det er nummer 9 Gentleton i V65-3 akkurat blitt strøket, når vi har akkurat skjedd nå. Så den er ikke kommet opp i grafikken her, så merkte dere det. Nummer 9 i V65-3, den starter ikke. Så da blir jo 7 Bejo enda større favoritt. 7 Bejo som var litt sånn, burde kanskje vunnet sist, men har jo vært kanongod for Blekkan, og det var vel det første tapet for han feilfritt. Det tar vi med oss. Vi ønsker alle sammen en strålende 17. mai videre, og lykke til med bongene på Leangen.